Akershus musikkeråd skal lage band for godt voksne folk. Medlemmene settes sammen på audition, og i sommer spiller de på hovedscenen på byfesten. I forrige program ble medlemmene i rockbandet valgt ut. Nå er det klart for første bandøving. Jeg har en første setlista klar. Kult! Siden vi allerede nå har vært her i over 20 minutter, så dere har lært dere så mange låter, så er vi de første setlistene. Vær så god. Ja, yippie kan deg! Det er godt vi fikk det på ark, da, for rekkefølgen er vanskelig å huske. Ja, det er det. Så mange. Man må lime på gulvet foran meg. Nå er det bare å stå hjemme i stua hele helgen og øve, da, ikke sant? Ja, og så spørre kona, synes jeg skal ta en selv? Nei, ta, vent litt, du. Gå i garasjen med deg, du nå. Så. Hadde ikke du noe du skulle gjøre i garasjen? Men det nytter ikke å utsette det. Det er på tide med den aller første bandøvingen. Nå blir det spennende å høre hvordan bandet spiller i sammen. Det låter allerede nå, når de har spilt sammen noen få minutter, så låter det her veldig bra. Jeg ser for meg at de ikke vil trenge så fryktelig mange øvelser på seg før det faktisk begynner å låte som et rockerband. Det er tydelig at en del av disse her ikke er så rustne som jeg trodde at de ville være i utgangspunktet. Men egentlig så er det jeg rei over med hesten min nå. Men så synes jeg det er litt tøffere med Harley nå. 24 vers er sånn julekalenderlåte der, liksom. Reinhardt er bandets frontfigur og vokalist. Han innrømmer at det skulle stå i spissen for rockekara er en smule nervepirrende. Det er jo litt sånn, det blir jo litt nervøs av det, men når du først kommer i gang med rock'n'roll og du står der og synger og sånn, så er du så opptatt av det du driver med og gi de følelsene og det som låta krever, så da glemmer du litt tid og rom rundt deg, da. Har sånne progressive briller, så er det ikke så lett å treffe og få i strengen der hvor den skal. Nå kommer den. Hvordan synes det funker i dag, bortsett fra at strengene ryker? Nei, så langt så har det fungert veldig bra, det. Altså, tatt i betraktning at vi ikke har spilt sammen før, så synes jeg det her lover bra. Så får vi se etter hvert. Det er jo stort sett mye råspilling nå, da. Råspilling uten kryss og B-er, som en ofte sier, men forhåpentligvis så kan vi luke ut en del og stramme det inn litt etter hvert. Så jeg er ikke bort for at det kan bli hørbart, får vi si. Rett og slett gjort som Rolling Stones, bare blandet gitar og munnspill opp hverandre, så spilte etter en sånt sånn som Stones gjør, for de bruker saks og gitar, liksom. Men de kan jo bruke munnspill og gitar. De er jo litt eldre enn oss, faktisk. Ja, dem er, de er jo gamle, dem. Vi er bare ungdommen, vi. Og når man starter et band med en gjennomsnittsalder på 47 år, så blir også pressen interessert. Romerikes Blad er på plass for å lage en sak om fenomenet rockekara. Det er jo helt suverent. Altså, det er bra, men det viser egentlig bare at det har nyhetens interesse. Altså. Jeg skjønner at pressen catcher at det er noe som er i ferd med å skje her. Nå sist så spilte vi et band som vi kalte for Stay Behind, som fikk en veldig ulykkelig avslutning med at trommeslageren døde plutselig. Så det var jo ikke noe sånn veldig artig å være med, så ble vi litt oppløst av seg selv, det bandet da. Så jeg meldte meg på her for å treffe musikanter som har lyst til å øve og ha et mål med dette. De aller fleste av gutta har spilt i band før, men for flere er det mange år siden sist. Per, som er en svært erfaren gitarrist, var spent på hvordan alt ville låte på første øving. Ja, nei, det har jo vært spennende, da. Det er liksom, jeg vet jo ikke hvordan de andre spiller på instrumentene sine, så jeg kjente ingen av dem på instrumentene. Når vi begynte å spille nå, så viser det at
Vi var gamle ringrever og hadde ikke glemt gamle kunstner, så låt luftig og fint og fin flyt allerede fra første stund egentlig. Ja. Nå høres det jo mer ut som noen av det klavinett. Her er det part. Du må trykke på den der. Ok. Da får du forskjellige, og ikke så langt du kom da. Ok. Det nok noe som står igjen. Jeg vil tro vi skal jobbe ganske mye med å prøve å få til hvordan de ter seg på scenen, hvordan de framstår som et band. Det musikalske tror jeg kommer til å gå veldig greit, men litt mer med at vi må prøve å få de til å se ut som et band og oppføre seg som et band også. Her har vi den. Rock and roll organ. Yes! You like to play with your organ? Og skal man se ut som et tøft rockeband, så image viktig. Derfor har de hyret en proff-fotograf til å ta bilder til CD-coveret. Vent litt, jeg må se. Få deg litt rundt lenger litt. Sånn, glimrende. Veldig bra. Her da, Mike. En til. For det første må de lære hvordan det å bli tatt bilder på en ordentlig, profesjonell måte. De må lære å kle seg. De må lære litt hvordan man skal framstå for å se ut som et kult rockeband. Raske penger i verden og sjø. Da vi stort sett ferdig for i dag. Det har vært vanvittig flott. Det helt utrolig bra til å spille. Altså det fungerer sammen på en måte som jeg så utrolig overrasket over. Så dere bør være stolte av dere selv. Så møtes vi gjennom en uke, og da har vi en setliste klar, og vi skal begynne å småpirke litt på noen ting, men i hvert fall i utgangspunktet så låter dette helt vanvittig bra. Hva sier du deg da? Jeg synes det var forbausende bra. Vi passet liksom i sammen litt, synes jeg. Og til å være første gangen så er jo sjelden at det blir noe greie på. Vi har jo mora oss fælt i dag og spilt flere låter, så jeg er positivt overrasket. Gleder du deg til neste gang? Ja, absolutt. Det gjør jeg nå. Så bra. Da sier vi takk for i dag.